Ja, jeg heter Arild Andersen og er driftsleder her på Kanonmuseet. Og dette er jo unikt i verden. Det finnes ikke magen. Det er produsert 40 sånne kanoner. Dette er den aller siste bevarte. Da er vi jo kommet til maskinrommet. Det er jo kanonens hjerte. Uten dette her så fungerer jo ingenting. Den er jo 26 meter lang. Grunnflader på tårnet er 100 kvadrat. Så det er jo som en rimelig grei enebolig i to fulle etasjer. Han veier 337 tonn, sånn som han står nede på fundamentet der. Og kan svinge to ganger helt rundt før han må svinge tilbake igjen. Og løfte røret til 52 grader. Det har vært i bruk i 15 år. Det har stått dønn stilt i 39 år. Så satt vi på strømmen, og så har det fungert i 26-27 år etter det. Og vil forhåpentligvis fortsette med det.